Hei, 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 hei. Administrerende direktør i Norgesgruppen, Tommy Corneliusen. Gleden er utelukkende på deres side. Kjøper fra Fattiland, prisen blir lav. Kjent Ronny Oppfattskøven! Born! Ronny, det er en dame her fra kommunen nå som går backstage. Jeg er ikke her for å underholde, jeg, så det er bare å, det er ikke å vente seg noen ting. Og har soppen startet, soppen fra det glatte smil. Sitter han vel ikke på rumpa, han sitter jo på magen, det er vel en magetaske. Du heter Gerda Mensen. Det er viktig at du ikke prater med henne. Du må ikke prate med henne. Hun sa at jeg hadde aldri fått den stillingen der uten av hugger her. Ålet for å rangle litt og få leke litt med de store gutta. Ja, leke litt med store gutta. Du er rødhåret og obsternasi, og det er jo så fryktelig trasig. Det er dårlig reklame for kommunen. Han har jo så lite hår. Det blir ikke hver gang vi møtes, det blir jo vi som aldri fikk møtt noen. Engler i snøen er som av en slag. Vær så, vår til din sånne slå. Kjent Ronny Oppfattskøven, et rimelig spesielt tilfelle. Tusen takk for oss! Det er jo geil da. Jeg vet hva du heter til etternavn. Og jeg vet hva det er for noe. Tror jeg.